Ok, da har vi en liten runde som vi prøver å forklare nybegynnere. Så vi har Lars i sortdrakt, Fernando i hvit. Så vi ser at Lars nå, første målet, alltid prøver å få motstanderen sin ned i bakken. Og hvordan vi gjør det, det er ikke så farlig. Så vi prøver å fange beina til hvit her. Men Fernando i hvit drakt har kjempegod balanse og har lyst til å sette opp sitt eget. Og der kom nydelig kast fra svart, Lars på topp. Og hvis vi ser noe på Fernando som er nederst, det han prøver er alltid å få beina mellom han og motstanderen sin. Det vil si prøve å få kontroll over hofta. Grunnen til at vi prøver å få kontroll over hofta, det er at vi vil ikke ha press på brystet, eller at den som er på topp kan ta tak i hodet, for da begynner det å bli vesentlig mye farligere. Så vi ser at Fernando nederst, han har ikke fått helt kontroll, for begge beina skal helst mot hofta, så vi har ikke klart det helt. Og det skyldes selvfølgelig at den personen som er på topp, Lars, han prøver å unngå dette, så han vil rundt beina. Så han vil det motsatte av den som er underst. Så nå er det hele tiden en kamp må komme rundt beina, sånn at vi kommer til overkroppen, for da kan vi legge all kroppsvekten vår på motstander. Og da blir det tungt å puste, tungt å jobbe, og generelt livet er ganske ubehagelig for den som ligger underst når vi kommer rundt beina. Så akkurat her er det begge vet nøyaktig hva de holder på med. Så vi ser her at Lars er rundt den ene foten. Og ett kne til igjen. Lars er supermetodisk her. Svart drakt pleier å representere det onde, men Lars er en snill gutt. Men jutsen hans er slemt god. Og her ser vi en bitte liten detalj, ser at Lars på topp her prøver å fange armen til Fernando her med foten sin, sånn at han ikke kan bruke den. Og nå er livet til Fernando nederst her mye, mye verre, for nå kommer all kroppsvekten ned på brystet. Så neste oppskrift på linje på det vi på topp prøver nå, vi prøver å holde god kontroll over overkroppen, og så vil vi prøve å få tak i en arm, som vi da skal prøve å rette ut, sånn at vi får motstanderen til å gi seg. Men her ser vi en liten feil, og Fernando kommer opp til stående igjen. Så nå er vi denne stående kampen, og det er flere forskjellige måter å få motstanderen ned i bakken på. Og her slåss de rett og slett etter litt grep som skal hjelpe de til å komme i posisjon for kastene mye bedre. Her ser vi et forsøk, men havner nederst. Nå er det Fernando på topp her som nå skal prøve å komme rundt beina og få kontroll på overkroppen til Lars i svart drakt. Men vi ser Lars prøver å følge akkurat den samme oppskriften som jeg nevnte tidligere. Vi prøver alltid å ha beina mellom oss. Lykkes sånn halvveis. Og nå har Lars en god mulighet til å komme ut. Kan han også begynne å klatre opp på ryggen til Fernando som vi ser her. Det er veldig bra teknisk. Så selv om vi er nederst, så kan vi utnytte situasjonen til å sette opp et veldig bra angrep. Vi ser her nå prøver vi nesten å fange Fernando opp i ryggen, men tiden er ute, og en superbra og instruktiv runde.